Nå har jeg fått beviset. Det er lov å lyge under forsikring i den norske rettssalen, bare du ikke lyver for staten. Men for meg som privatperson kan du lyve så mye du vil. For jeg er nemlig aldri den berørte part. Det har Høyesterett sagt, og jeg har beviset her. Nå skal jeg fortelle fra begynnelsen for denne dommen. Etter at jeg hadde drevet egen forretning i 13 år med ansatte, begynte jeg på IK Drange i Flekkefjord i mai 2009. Og 2012 ble IK overtatt av Rimi, og vi fikk da ny skiv. Jeg ble spurt om jeg ville være verneombud. Dette vervet skulle jeg aldri ha påtatt meg. For da er varslet om kritikkverdige forhold på min arbeidsplass, ble jeg utsatt for mobbing og trakassering fra sjefen og ledelsen i IK. Det resulterte at jeg kollapset høsten 2012 og ble sykemeldt. Min mann tok kontakt med distriktssjefen, og han fikk til møte med meg og distriktssjefen i mitt hjem på Lille Drange. Distriktssjefen lovte da å ta opp problemet med sjefen min og ledelsen. Etter dette møtet snakket jeg med personalansvarlig i IK, og hun sa hun hadde befalt distriktssjefen å ikke ha noe møte som hun hadde lovet meg. Da ble jeg enda mer fortvilet, og min mann tok meg med til Bergen for å slappe av. Der oppe fikk jeg et totalt blackout og ville ta livet mitt. Jeg ble så innkalt til et møte med ledelsen. Min mann hadde da fått vite av min kollega at distriktssjefen var blitt fjernet, og i stedet skulle de komme fra hovedkontoret i Oslo for å ta meg. Jeg fikk ordnet det så at møtet skulle holdes på nøytral plass, nemlig hos NAV. Min lege og psykolog nektet meg å stille på møtet, så mannen min og legen min stilte opp. Etter dette møtet sendte legen min en bekymringsmelding til Arbeidstilsynet, og jeg skaffet meg en advokat. For jeg skulle tas med alle midler nå, på grunn av at jeg er jo en varsler. Etter noen måneder fikk advokaten min sendt fra Arbeidstilsynet et 7-siders brev som jeg ikke hadde skrevet. Her ble jeg betegnet som en idiot. Det var nærmest farlig, og det kom med mange andre usannheter. De henviste også til at det forelå 2 kundeklager på meg. De som hadde skrevet disse hadde gjort seg til kjenne at de var redde for meg. Og at IK ville at hele dette brevet skulle være unntatt fra offentligheten. Nå skal jeg lese den ene kundeklagen. På onsdag den 20.6. var jeg og handlet på Rimi Drange i Flekkefjord. Dette var en fin butikk, men kassadame med navnet sitt Alice som betjente meg var lite imøtekommende. Hun hilste ikke og var veldig treg. Det var lett å se at andre kunder også virket irritert. Husk at vi kunder liker ikke å stå i kø. Butikkansatte må være imøtekommende kunder og være raske i kassen. Det er tross alt nok av butikker å velge i Flekkefjord. Prix, Bar, Rema og Kiwi. Til orientering. Jeg er en vestlending som har hytte i Flekkefjord. Normalt handler jeg på Rimi Åkra. Men Rimi blir ikke mitt naturlige valg i Flekkefjord etter denne opplevelsen. Brevet henviste også til en god del vedlegg som skulle være bevis på at jeg er en fryktelig person. Disse vedleggene nektet IK Arbeidstilsynet å utlevere. Først etter jeg hadde stevnet IK, et år etter vedleggene, da fikk jeg de. Det var helt tydelig at vedleggene var jukset med. En kunne helt tydelig se at det hadde vært klipp på lim. Under rettssaken ble min butikksjef Anne Toren
spurt om hun visste hvem som hadde skrevet disse kundeklagene. Til dette svarte at det visste hun ikke. Etterpå kom venninnen av sjefen og en tidlig kollega av meg inn i vitneboksen. Hun fikk det samme spørsmål og svarte hun heller ikke visste hvem som hadde sendt kundeklagene. Men da hun var ferdig med å vitne og var kommet nesten til døra, snudde hun seg brått om, gikk tilbake og stilte seg ved siden av vitneboksen og sa hun hadde løyet. Hun sa hun visste hvem som hadde skrevet den ene kundeklagen. Det var nemlig hennes samboer. Jeg tapte i tingretten. Ingen av mine vitner ble referert i dommen, og jeg anket den til Agder lagmannsrett. Min advokat prøvde flere ganger å få de originale kundeklagene med navn, dato og IP-adresse, men uten hell. Jeg har til og med sendt begjæring til lagmannsretten uten at de har blitt behandlet. IKAS sin advokat hadde skrevet et prosessskrift til retten at noen hadde sendt en kundeklage til IKAS med venninnen til sjefen sitt navn. Og hun skrev at hun angret på at hun hadde løyet til retten. Her ble det vist til IP-adressen hvilken maskin den var sendt fra. Derfor vet jeg at IKAS registrerer IP-adressen for kundeklager. Jeg antar at det er venninna selv som har skrevet inn det. For de vet jo hvordan systemet virker. Rettssaken ble rammet til 23. februar 2015 og skulle være i 5 dager. I januar 2015 skriver IKAS prosessfullmektig i et prosessskrift følgende. Navnet på den andre klageren fremgår ikke. Butikksjefen har imidlertid opplyst at denne klagen er sendt inn av hennes far, Paul Pedersen. Butikksjefen var ukjent med at det ble gjort, men hun har opplyst at hun konfronterte faren med klagen ut fra teksten i siste avsnitt. Han erkjenner da at det var han som sendte inn klagen, basert på ett besøk på butikken på Drangøy, der hvor han oppfattet vedkommende som ekspederte han så treg og negativ. Så altså, hun presset han i januar 2015, og hun hadde ingen mistanke høsten 2012. Men antagelig med en glipp fra IKAS prosessfullmektig, sendte de meg en nytt prosessskriv, der de vedla de originale kundeklagene, som skulle bevise at nå hadde de navngitt de rette personene som hadde sendt kundeklagene. Men de hadde glemt å sladde ut at det var sendt til butikksjefen allerede sommeren 2012. Altså løy hun under forsikring i retten 2014. Torsdagen før saken min skulle opp omberammet første lagmann i Agder lagmannsrett, Dag Buggen og Din, saken min uten å gi meg ny dato. Årsaken til omberammingen var at han hadde sett at det var flere begjæringer som ikke var besvart. Og jeg antar at beviset på forfalskningen og løgnen om kundeklagene gjorde sitt til han stoppet saken. Min advokat skrev i et prosessskriv og lurte på når butikksjefen var bekjent med at Paul Pedersen var hennes far, siden hun sommeren 2012 åpenbart ikke visste hvem denne personen var, på grunn av hun benektet det i retten i 2014. Da Bugge Nordén reagerte på dette ved å si at slik utsagn var unødvendig tendensiøs, og det var et skarpt personangrep. Jeg synes nå at brevet som Dag Bugge Nordén kom med inneholdt så mye usakligheter og min advokat at jeg bestemte meg for å bli selvprosederende for å beskytte han mot denne dommeren.
Jeg skrev et prosessskriv at siden han ikke gjorde noe med løgnen som hadde foregått i tingretten, og ikke ville behandle begjæringer om IP-adressene, hvor kundeklagen kom fra, så er jeg dessverre nødt til å politianmelde sjefen min for falsk forklaring under forsikring. Dette opplyste jeg til Bugge i et prosessskriv. Men det er jo ganske innlysende hvor kundeklagene kommer fra, og hvem som har skrevet dem, siden jeg kan nekte å gi meg IP-adressen. Og dessuten er begge klagene skrevet 15-30 minutter etter stengetid på butikken. Det vil si etter klokka 23. Dette ble politiarbeidt, og som alt annet i denne såkalte rettsstaten, ble dette henlagt av politiet og statsadvokaten. Jeg skrev også et brev til justisminister Anders Anundsen om henleggelsen. Og for han fikk jeg et svar. Etter at ankemuligheten var oppbrukt, besluttet jeg å stevne butikksjefen i en privat rettssak i Lister tingrett. Her kom Lister tingrett fram til at jeg var ikke den fornærma, og i private rettssaker er det aldri noen fornærma. For det er bare staten som kan bli fornærma. Lister tingrett avviser stevningen ved begrunnelse at jeg ikke har status for fornærmet. Jeg skal lese hva det skrev. På grunnlag av ovennevnte anses ikke Nilsen som fornærmet i straffeprosessloven paragraf 402. Sin forstand og vilkårene for private rettssaker er ikke oppfylt. Selv om Nilsen oppfatter seg selv fornærmet, må saken avvises. Denne avgjørelsen anker jeg til Agder lagmannsrett. Og hvem tror dere det var som behandlet denne anken? Jo, det var Dag Bugge Nordén. Han som gjorde at jeg hadde gått til politianmeldelse og gått til privat straffesak. Og naturligvis avviste han også denne anken. Jeg var jo ikke den fornærmede i denne saken. Jeg anket så inn til Høyesterett, og her ble anken bare avvist. Den ene av dommerne der var Arnfinn Bårdsen, og han er medforfatter til kommentarutgaven til tvisteloven sammen med Dag Bugge Nordén. Og begge satt også i tvistemålutvalget fra april 1999 til desember 2001. Så en kan jo bare tenke seg hva som foregår i den norske rettsstaten. Da skal jeg lese litt ifra tvisteloven. Ifra denne boka. Dette står i tvistelovens paragraf 24-8, innledning til vitneavhør. Punkt 4. Før forklaringen gis, skal retten formane vitnet til å forklare seg sannferdig og fullstendig, og gjøre klart for vitnet det ansvar som følger med uriktig forklaring og forsikring. Retten spør deretter vitnet: forsikrer du at du vil forklare den rene og fulle sannhet, og ikke legge skjul på noe? Til dette svarer vitnet stående: det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Hvorfor skal vitnet legge fram forsikring under rettssak i Norge, når det får ingen konsekvenser for den som lyver? Ja, korrekt meg. Det er straffbart å lyve for staten, men ikke for oss andre. Og jeg vil på det sterkeste advare alle mot at på seg vervet som verneombud. Men tar du på deg det vervet, så vars aldri om kritikkverdig forhold på din arbeidsplass. Hvordan det virker, har jeg fått bitter erfart, og det er ikke verdt det. Og jeg håper dere forstår hva jeg har fortalt dere. For første lag
For førstelagdommer i Agder lagmannsrett, Dag Bugge Nordin, mener at jeg er så undermåls at jeg kan ikke gjøre meg forstått, at han nekter meg å føre min egen sak i lagmannsretten. Så egentlig så skulle jeg hatt verge. Det står i NOU, Norges offentlige utgreiinger, 2001-32, rett på sak side 665. Et eksempel på en situasjon der en part kanskje bør kunne pålegges å anta prosessfullmektig, er at parten ikke er i stand til å redegjøre for sin sak på sammenhengende måte, gjenført tvisteloven paragraf 88 første ledd. Domstolen kan da pålegge vedkommende å anta prosessfullmektig. Tvistelovutvalget antar denne adgangen bør videreføres i en ny lov. En part som ikke er i stand til å vareta sine egne interesser, vil ofte ikke være prosessdyktig. Retten skal da sørge for at det blir oppnevnt hjelpeverge for vedkommende. Han nekter min mann, mine døtre, mine brødre, sågar hele min familie, å være prosessfullmektig for meg. I henhold til tvisteloven, paragraf 3.3.4. I forarbeidet til tvisteloven står det klart at retten bør være veldig varsom med å nekte familien å være prosessfullmektig. Dette bryr Dag Bugge seg ikke om. I stedet sier han at hele min familie er uskikket. Videre krever han at en prosessfullmektig skal være en advokat. Og her opphøyer han seg over loven. Dette er et klart brudd på menneskerettighetene. Er det så noen dommere vi vil ha i Norge som ødelegger oss små og hjelper de store mektige? Jeg er jo bare en liten butikkansatt, mens ICA er et milliardkonsern. Og jeg så trodde i min enfold at det er menneskerett å kunne forsvare seg mot den løgnen og usannheten den ble utsatt for. Men nå vet jeg at i Norge har vi dessverre ikke denne retten, ifølge første lagmann i Agder lagmannsrett, Dag Bugge Nordin.